Drømmeaften i samarbeid med Trøndelag Kraft, K4 Eiendomsutvikling, Åsen Sparebank, Levanger kommune, Trønderavisa, Elmann og Trønderhallen. Come down in circles and guide me to love, but I don't know what's right for me. I cannot see straight. I've been here too long and I don't want to wait for it. Fly like a cannonball straight to my soul, tear me to pieces and make me feel whole. I'm willing to fight for it and carry this weight, but with every step I keep questioning what is true.
fall on me with open arms. Fall on me from where you are. Fall on me with all your light. With all che illuminerà, seguila sempre, guidarti saprà. Tu non arrenderti, attendo a non perderti, e il tuo passato avrò senso per te. Vorrei che credessi in te stesso, ma sì, in ogni passo che muoverai qui, un viaggio infinito. Hvor mange tallerkener det bor inn her nå? Nei, vi kjører del av mat, så det har jo vært en 600 tallerkener av sirkumsarum, pluss noen skåler og litt sånn poser med brød og litt forskjellig. Og alt har gått prikkfritt? Ja, det ble ikke en evakuering. Vi utløste en liten brannalarm, men vaktmesteren var på hugget. Så vi fikk stoppet før vi slapp å tømme salen. Det har ikke vært artig å ha på seg, sånn. Mange dager, måneder og timer planlegging, og så blir det en sånn aften. Ja. Det er mye som skal på plass. Mye logistikk, men nå har jeg gjort det en par ganger før, da, så vet liksom litt hva man må legge vekk på. Det gjør jeg. Hvordan går arrangementet så langt? Jo, det går veldig bra, heldigvis. Det har vært litt sånn travelstart, på grunn av at det er litt innhopp med nye konferansier og litt forskjellige sånne ting, men når vi har kommet i gang, så glir det. Så det er jo herlig. Kan du si noe om hva dette betyr for Levanger og omegn? Ja, jeg håper jo det betyr veldig mye, for det er jo ikke noen sånn type arena i Nord-Rena fylke, hvor 1000 mennesker kan samles og høre på Trondheimsjournalistene og masse gode svisker og herlige klassiske verk.
Så det må bety mye, tror jeg.
I gang har mange toner på kort tid. Ja. Sånn kan det gå da. Det den sjølufta som har skadet meg. Jeg håper. Ja. At last. Hva betyr for omhengen, Levanger og omhengen? Altså når vi samlet Trøndelag, så sa vi at vi skal skape historie. Og vi skaper historie når folk møtes. Og det er ikke noe som får så mange til å møtes som når vi har kultur og musikk og store arrangement. Så lag sånne møteplasser, der folk kommer med buss fra Ytternamdalen og Trondheim til Innherred og Levanger for å se på kultur, det gir ringvirkninger, og så det også bra på mange andre måter, fordi at vi får oppleve stor kultur.
og så blir vi kjent med fylket. Og så det et ektepar på Nesse som står i grunn bak her. Hvilken betydning har det? Ja, det er så bra, og det viser også det Ole og Sissel gjør, at det her er jo dugnad. Klart, det er jo mye profesjonalitet og firma og alt mulig som er med å backe opp her, og det er dyktige musikere. Men det er jo frivilligheten som er utgangspunktet, og det går jo mye tilbake til frivilligheten nå her, så det er jo all ære til dem for at de tar det initiativet. Hva tror du dette betyr for Levanger og omheng? Jeg håper at det betyr ganske mye. Jeg håper at folket i omhengene skjønner hvilken kvalitet de artisterne har holdt på med. Så jeg håper det betyr mye. Så er jo det her et bevis på at det går an å omskape en svær idrettshall til en kulturarena. Ja, og det er jo det som vi har gjort et forsøk på da. Det har jo vært spørsmål om det med kulturhuset på Levanger, og vi mener at vi har fått det her som et fantastisk kulturhus. Og hvis vi sammenligner her med Kimen, jeg vet ikke om det har vært over 1000 i Kimen, men det er jo ca. 1000 her i kveld, og jeg føler at vi konkurrerer godt med Kimen kulturhus på Stjørdal. En stor kveld. Ja, her er en stor kveld. Alltid en stor kveld dette her. Nå skal vi få alle solistene opp. Vi skal avslutte med en drikkeskålevise fra La Traviata Brindisi! Libiamo, libiamo nell'eti calici che la bellezza infiora e là fuggevo, fuggevo l'ora s'inebriava fluta libiam ne dolci fremiti che suscita l'amore poiché quell'occhio al cuore potente va.
Drømmeaften i samarbeid med Trøndelag Kraft, K4 Eiendomsutvikling, Åsen Sparebank, Levanger kommune, Trønderavisa, Elmann og Trønderhallen.